Dette Frogner Hovedgård I Frognerparken, midt I Oslo. Et komplett 1700-tals anlegg, en riktig herregård. Hvem har bodd her, tro? Hva skjuler seg bak disse veggene? Bernt Anker den mest berømte eieren på Frogner. Han brukte stedet som lystgård, selv bodde han nede I Palais I Kristiania. Men hvem det som der? Å, det tjenestejenta Kristine. Hun travelt opptatt med å klargjøre ballsalen. Skal det være ball her I aften, tro? Det var ikke få slike på Bernt Ankers tid. Kristine skulle visst gjerne vært på ball, hun også. Og her sitter den høyreiste kapellmesteren og øver på kveldens repertoire. I ballsalen finner vi vakre, franske, håndkolorerte tapeter. De har pompeiansk mønster etter utgravningene fra Vesuv, og det mange rare folk og dyr. I kaminsalen skal det også skje noe, ja. Tørke støv. Her skal de sikkert drikke konjakken etter ballet. Få øye på noe her. Oi, sånn. Det fru Ankers korsett. Det var ikke bra. Det passer seg ikke. Frøken Amalie, den unge fosterdatteren I huset, hun venter kanskje på en beiler, som hun skal møte her I dette stjernerommet. Nå vi nede på det gamle kjøkkenet. Kristine har nok å gjøre I dag. Sliten hun. Maskiner her kan de sukker, ja. Nei, nå tror jeg det på tide å gå.